Fantastisk. Her er jeg på Visjon Norge nå på møte med John Arnott. Møtt Veronica her. Ingvild er her. Er du klar, Ingvild? Forventninger. Ja. Selv om hun sa forventninger, så er det Ingvild. Hun har forventninger. Amen. Amen. Det er viktig å alltid ha forventninger og alltid være sulten etter mer av Jesus. Det er jo det det handler om. Altid lengte etter mer av Jesus, for det er bare han som kan fylle alt i alle. Det er det. Han kan og fylle Heidi alt her også. Rang. Hei! Yes. Du er ikke med mannen din. Jo, du, han meg, kommer. Han kommer. Ja, så bra. Fantastisk. Yes. Men det er din fortjeneste. Ja, så bra. Ja. Takk skal du ha. Yes, åpen himmel. Åpen himmel. Jeg er spent. Det her blir bra. Nå er John Arnott bærer på mye godt. Så det her blir bra. Det er ikke så mye folk heller som er her. Litt folk er det. Her har vi Hanval også. Sterkt. Jeg gjør det. Kom hit og hold meg med selskap, så får du litt salvelse. Ja. Yes, Daniel her. Her er jeg på møte her. Har med min venn her, Martin. Hei, bror. Vi har nettopp opplevd noe sterkt her. John Arnott, som dere ser her, har da bedt for oss. Og vi for ned som en rekett i bakken. Og vi har kjent Guds kraft og bare merket at Gud er til stede og gjør noe sterkt. Kjennes det godt? Ja, det er helt elektrisk. Det, vi har jo suttet med små bare med foreldrene og på en måte vi har olje i hendene og gull. Ja, og det var roen manifestasjonen av Guds kraft. Virkelig rått. Så vi merker at Gud er til stede og gjør sterke ting. Og det er mektig. En ny tid i Norge, og Gud ønsker. Det er noe som måtte bevittes. Ja, noe er virkelig. Amen. Ja, det er det vi følger på. Ja. Det er utrolig sterkt. Folk lider i strød og er fylt med Guds ånd og kraft. Fantastisk. Folk ligger rist i Guds ånd. Og Gud, å, det er så sterkt. Det er dette vi trenger. Og det er så kraftig. Ja, amen. Det er det vi trenger. Det må bli livsstilen. Det her er livsstilen. Amen. Mer av det. Mer av det. Amen. But it was this manifest presence men, that I was talking about. And I said, forever? You mean I get to keep this? And he said to me, yes. You get to keep it. Du får beholde det. And I went, such peace. That wonderful presence. Contagious presence. He's mine. I'm his. And he's yours. If you want him. And see, when he's yours, you could do this. And he's likely to say, forget you, I'm going over there. Yes, exactly. Yes, yes. Preach it. Yes, yes. Det er sånn som meg. Jeg er ferdig til jeg vil komme. Yes. Amen. Yes. Halleluja. Yes. Amen. What do you say? Yeah. Yes. Here so very simple, but it's a truth that when you see the Western world, it's a lot of dry churches. Yeah, that's so we pray
you know, we pray here what you have done in Toronto, do it here. Amen. We yeah. pray that we could Amen. In Pensacola, do it yes. here. Yes. Yes, do it. Yes. Yeah. Come on. But, for me, it's... That's it, vi ber om at det skal skje her i Norge. Amen, det du gjorde, du yes. gjør det her. Come on. Amen. Yes. Yes. Come on. Woo! Yes. Woo! Yes. Woo! Woo! One of our secrets was the love of giving it away. Yes. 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 Takk Gud. Yes. Amen. Amen. Yes. Some people want to keep it so that they become the one that is needed, if you know what I mean. Yes. Noen vil holde det for seg selv, fordi på en måte blir de som at folk trenger dem. I call it the one man model. Og det kaller jeg en manns modell. But in the New Testament, they were all in us. Yes. That's what the word Christian means. Mm. See, Christ in Greek means anointed. Yes. Amen. Christus for Greek. That's true. And we are little anointed ones, meaning little Christians, Christian. Ja, og hvis vi litt salvet, så betyr det at vi litt kristne. But we're anointed, nevertheless. Men vi salvet. And so we want to do miracles and we want to impart that and give it away. Ja, og vi vil ha vekkelse, og vi vil da overføre denne. Ja, takk Jesus. Amen. Praise God. Then, we want to preach it together. Yeah. And just give over what you have on yes. the floor. Yes. All right, her er jeg sammen med Veronica. Når vi har møtt med John Arnott, det har vært sterkt, har vi ikke det? Det har vært veldig fint. Guds ild etter stedet. Ja, det var godt å høre han forsynne om den hellige ånd, for er, ja. Den hellige ånd er jo hjelpen ja. Og veilederen, ja. Og den som styrker oss i yes. alle ting. Og Jesus, han sendte jo sin hellige ånd, sin hellige ånd. For at vi skulle bli ja. Etterfølgere av ja. Han, at vi skulle, at alle ja. Mennesker skulle kjenne seg ja. Nær Jesus, for det er jo ja. Den hellige ånd som hjelper ja. Oss å holde oss nær til Jesus. Ja. Så Jesus visste jo at han måtte korsfestes, han måtte dø på korset, ja. Men så visste han at for at han skulle være bo i oss, så måtte han bo i oss med sin hellige ånd. Så det er det som er så herlig, at han talte om det i Amen. Dag. Og det er jo den hellige ånd som er alt han underviser oss ja. Om Jesus, han underviser oss hvordan ja. Vi kan be, han underviser oss hvordan vi kan lese Guds ord. Så det var veldig inspirerende og godt å høre. Mm. Hei Alex, hvordan er det å være her, Alexander? Hallo, Daniel. Det har vært veldig kjekt å være her i kveld. John, han har talt sterkt om den hellige ånden, han har virkelig utøst av sin visdom. Så det har vært veldig godt å være her, det har vært mektig forbønn. Folk har virkelig blitt møtt av den hellige ånden, og folk har virkelig fått erfart Guds kjærlighet på en ny måte. Det har vært nytt for noen her, men det har vært en veldig fin kveld, absolutt.